Her holder sprengeren i skjold for å blande veslet. De bruker miksemaskinen da, og pumper det i hullet. For det er 1200 kilo vi skal ha i hullene. De har bort 30 cm mellom hvert hull for å få en beinskjæring. Her skal det en mur på 4 meter. Vi skal ha en beinevegg i fjellet. Vi bruker V-splitt helt innerst for å slippe å bygge en sånn mur som dette.